Har du hørt om historier i samfunnsfag? En spennende leseserie for elever på mellomtrinnet. Bøkene tar leseren med på 10 reiser gjennom historien og gir en unik mulighet til å utvikle historisk empati. Alle elevene i klassen kan lese den samme fortellingen på sitt nivå. Bøkene er nemlig skrevet på 3 lesenivå. Lett lesenivå har korte setninger og maks 10 linjer per oppslag. Det er også rikelig med bildestøtte. Middels lesenivå har 12-15 linjer per oppslag. Og bildestøtte. Setningene kan bestå av flere ledd, men aldri mer enn ett setningsledd per linje. Høyt lesenivå har løpende tekst med 15-20 linjer per oppslag. Bildestøtte er derfor mindre enn i de to andre lesenivåene. Hver bok begynner og slutter med historiske fakta, som sammen med fortellinger utforsker fortiden. Visste du for eksempel hvorfor vikingene reiste på tokt? Eller hvorfor idrett var så viktig i det gamle Hellas? Hvem var egentlig gladiatorene? Hadde det noen betydning for det store Romerrikets historie? Sammen med bøkene får du en digital lærerressurs med lydbøker og undervisningsopplegg til hver historiske epoke. Sånn blir skjønnlitteraturen og fagstoffet knyttet sammen. Hele serien finnes også som digitale bøker med innlest lyd og ordliste på flere språk. Prøv historie i samfunnsfag du også. Klikk på lenken og få gratis digital prøvetilgang.